Hei og velkommen til debatt om framtidens kreftbehandling. Og vi står i en revolusjon av ny behandling nå. Immunterapi, gentilpasning, skreddersøm. Og samtidig så skal vi sikre at dette har effekt, og vi skal vurdere nytte og kost. Det er en tøff jobb, og enkelte mener at vurderingene tar altfor lang tid. Nå skal vi se nærmere på dette i et møte som du får møte av lege, du får møte av pasient, og du får møte av deg som sitter med vurderingene. Jeg heter Siri Lill-Mannes, jeg skal lede dere gjennom dette møtet, og dagens system for vurdering, det fikk vi i 2013. Det heter Nye metoder. Den ordningen, den skal nå evalueres, og hva er det da viktig å se nærmere på? Det har generalsekretæren i Kreftforeningen klare meninger om. Vi skal høre fra Ingrid Stenstadvold Ross. Det første, det er tidsbruken. Folk dør jo mens de venter på at sakene skal behandles i nye metoder. I dag bruker man godt over et år på å behandle én sak. Det er alt for lang tid. Vi må gjøre noe for å få tidsbruken ned. Det andre, det er åpenhet. Åpenhet i et så viktig system som nye metoder, det skaper både tillit og legitimitet. Og i dag er hele systemet alt for lukket. På den ene siden holder myndighetene skjult hvilket beslutningsgrunnlag de fatter sine beslutninger på. Og på den andre siden så er legemiddelindustrien lukket om pris. Og midt imellom her sitter pasienten og er den store taperen. Vi er nødt til å få et mer åpent og transparent system. Det tredje er at vi går en fremtidig møte med presisjonsmedisin, hvor hver av oss skal få en persontilpasset behandling. Nye metoder er ikke rigget for den fremtiden. Og hvis vi skal klare å få et system som kan prioritere i en fremtid med presisjonsmedisin, da må vi være villige til å ta mer risiko. Vi må våge å si ja til noen medisiner på mer usikkert grunnlag enn det vi har gjort til nå. Vi må rett og slett klare å tenke nytt om hvordan vi skal få til det. Ja, evalueringen av nye metoder er nå i gang, og resultatet det skal være klart i oktober. De som skal lede evalueringsarbeidet, det er Proba samfunnsanalyse. Så hvordan har de tenkt å løse dette oppdraget? Og hvordan tenker de? Prosjektlederen er med oss og skal fortelle om det. Her er Jens Plate. Ja, takk for invitasjonen. Jeg må jo starte med å si det er litt uvant at noen andre arrangerer et møte om vårt evalueringsprosjekt. Men vi setter veldig stor pris på den interessen og muligheten for at jeg kan få presentere prosjektet her og nå. Jeg skal gjøre det egentlig ganske kort. Det er altså et oppdrag fra Helse- og omsorgsdepartementet som vi i Proba samfunnsanalyse, det er et hovedsak samfunnsfaglig miljø, skal utføre i samarbeid med Instituttet for helse- og sjukvårdsøkonomi i Lund i Sverige. Så vi er tre fra Proba og to helseøkonomer fra IHE. Og så har vi knyttet til oss tre uavhengige fageksperter. Det er Ivar Sundby Kristiansen, helseøkonom, Aslak Syse, som er jurist, og Kristin Bakke Lysdal, som har bakgrunn i radiografi. Vi har også med oss en referansegruppe, som er, vi kan kalle det, partssammensatt, og har en rådgivende rolle i prosjektet. Det er 14 medlemmer i denne referansegruppa. Det er 8 systemaktører, kan man si, og et av sykehusene våre. Og det er 2 brukerorganisasjoner representert, og 2 bransjeorganisasjoner, og Norske Legeforening. Jeg gjør også dette veldig, veldig kort, egentlig. Denne referansegruppa ledes da av Proba uten noen involvering fra Helse- og omsorgsdepartementet.
Formålet med evalueringen. To punkter. Dagens organisering og saksbehandlingsprosesser hensiktsmessig utformet og egnet til å oppnå de fastsatte målene? Punkt to. Systemet rustet til å møte fremtidens medisinteknologiske utvikling, herunder utvikling av persontilpasset medisin? Så oppgaven vår da å utarbeide anbefalinger ut fra de vurderingene du gjør opp mot disse to punktene. Og det viktig for meg å presisere litt og kanskje justere litt forventningene der ute. Dette er en, vi kan kalle det en formativ underveisvurdering, eller altså det er en prosessvurdering vi gjør. Det er et framoverskuende perspektiv, så vi skal vurdere om organiseringen og prosessene er utformet på en måte som bidrar til at målene kan oppnås. Så det er ikke en evaluering av måloppnåelsen som sådan. Det er også slik at det som er lovfestet skal tas som premisser for evalueringen. Og så får vi også en oppgave da, i å avgrense litt hva som er systemet for nye metoder, og hva som på en måte er helseforetakenes øvrige virksomhet. Så det må vi ta litt mer underveis. De to hovedproblemstillingene skal vi belyse ved å se på følgende 11 evalueringstema. Og jeg kan vel allerede nå si at vi fanger opp den tematikken som Stensavold Ross nevnte i stad. Vi skal se på saksbehandlings- og beslutningsprosessene. Vi skal se om saksbehandlingen er i samsvar med regelverk. Vi skal se på samhandlingen mellom aktørene. Vi skal se på åpenhet og transparens i systemet. Vi skal se på den utadrettede kommunikasjonen om beslutningene. Og vi skal se på medvirkning av ulike interessenter. Vi skal se på kapasiteten, ressursbruken og bærekraft. Og her kommer vi da over på det mer sånn framtidsrettet. Vi skal se på om systemet bidrar til likebehandling. Vi skal se på om systemet er rustet for den fremtidige medisinsteknologiske utviklingen, det er allerede nevnt. Vi skal se på hvordan beslutningen implementeres i tjenesten, og vi skal også se på unntaksordningen som finnes i systemet. Det er fem hovedaktiviteter eller hovedkomponenter i prosjektet. Den største og viktigste er selvfølgelig systembeskrivelsen og en vurdering av system for nye metoder. Det inkluderer blant annet en sånn ressursbruks- og forløpsanalyse. Videre så skal vi basere oss på en begrenset litteraturstudie hvor vi skal se på medisinteknologisk utvikling. Jeg kommer tilbake til dem litt. Vi skal også ha en gjennomgang av utvalgte enkeltsaker som har vært i behandling i nye metoder. Jeg skal også si litt mer om det. Og så skal vi sammenligne det norske systemet for nye metoder med tilsvarende beslutningssystemer i Danmark, England, Skottland og Sverige. Og vi skal også da se på hvordan noen enkeltsaker har blitt behandlet i disse fem landene, og sammenligne litt på tvers sånn. Der vi baserer oss på både dokumentstudier og intervjuer for å gjøre denne landesammenligningen. Det skal også være en rettslig utredning, det er derfor vi har med Aslak Syse. Ulike rettslige spørsmål som vil komme opp i løpet av utredningen. Noen få ord til om litteraturstudien. Det er altså en gjennomgang av litteratur hvor man har studert hvordan framtidig medisinteknologisk utvikling vil kunne påvirke beslutningssystemene. Så det er ikke en studie av framtidig teknologi som sådan. Og så litt mer om gjennomgangen av enkeltsaker som har vært til behandling i systemet. Og vi må velge ut noen saker som dels kan belyse hvordan systemet fungerer når det fungerer etter hensikten, og vi må også velge ut noen saker som kan vise hvordan systemet fungerer når det settes under press, altså en slags stresstest. Vi er i prosess nå med å velge ut hvilke saker vi skal belyse, og det gjøres da i samarbeid. Vi har fått masse innspill fra referansegruppa.
Vi vil benytte oss av dokumentstudier og intervjuer i dette arbeidet også. Tidsplanen, som sagt, sluttrapport innen utgangen av oktober. Men hovedtyngden av datainnsamlingen vil da skje nå i vårsemesteret på denne siden av sommeren. Avslutningsvis, dette prosjektet er selvfølgelig veldig viktig for oss i Proba. Men enda viktigere er det jo selvfølgelig for alle interessentene. For myndighetene, det står mye på spill, politisk og økonomisk. Det står mye på spill for leverandørene, store investeringer, store inntekter. Det står mye på spill for klinikerne, som skal stå i disse beslutningene i møte med pasienter. Og det står mye på spill for pasientene. Det handler om liv og helse. Så vi går til dette med stort alvor. Og med dette så sier jeg takk for oppmerksomheten. Vi har alle dårlige dager. Noen av oss opplever den dagen. Da legen ser opp fra bordet. Kikker på deg med et bekymret blikk og sier... Line. Ingrid. Gunstein. Vegard. Helene. Iselin. Jeg kan ikke utelukke at du har kreft. Brystkreft. Lunge. Lymfe. Tarm. Blodkreft. En uhelbredelig kreftsykdom. Faen, altså. Hva gjør jeg nå? Og så kom det om natta. Fordi jeg mistet med en gang muligheten til å sovne. Så må du gå hjem og fortelle det til... Min kjære. Ungene mine. Mamma. Barnebarn. Svigerforeldre. Klassen min. Nære venner. Min mann. Kjæresten min. Sønnen min. Det føltes så brutalt at familien skulle rammes på nytt. Så kort tid etter at min søster hadde dødd. Hvert år så er det mange tusen som blir frisk. Som meg. Som meg. Som meg. Sånn som meg. Takket være Kreftforeningen. Ja, på ett år så er det omtrent 35 000 mennesker i Norge som får kreft, og alle er ulike. Hvordan opplever de systemet? Og hva med legene som møter dem? Det skal vi høre om nå, for vi har med oss en kreftpasient og en lege som kjenner denne problemstillingen veldig godt. Og Kjetil Nerland, i 2013 så var det du som ble rammet. Hva var det som skjedde? Jeg var hos fastlegen og fikk tatt en blodprøve som viste denne PSA-verdien, som er liksom alfa og omega for oss menn over 40, som da var forhøyet, og sendte meg til biopsi, og som da fikk jeg da påvist prostatakreft. Hadde du hatt symptomer? Egentlig ikke, nei. Så det var en tilfeldighet at det ble oppdaget. Mm. Og når det var oppdaget, så har du vært i gang med behandling, og så viste det seg at du responderte ikke helt vanlig eller spesielt godt på den. Hva var grunnen til det? Det har jo vist seg nå i etterkant at jeg jo har min egen sykdom, egentlig, og som jo er veldig bestemt av genene mine. Jeg har en del mutasjoner, en del genfeil har det vist seg. Og det betyr også at du ble en interessant pasient, for alle pasienter er interessante, Andreas Stenvold. Men hva var det som gjorde at du tenkte at her kan jeg bidra? Ja, nå har jeg kjent Kjetil egentlig over veldig mange år. Jeg var med å behandle den gangen målet var å gjøre han frisk. Mm. Og så kom Kjetil til meg etter noen år. Og da fikk han det vi kaller standardbehandling. Han har gått gjennom cellegiftbehandling i flere runder. Han har gått gjennom medisiner som er godkjent av beslutningsforum. Og det virket veldig, veldig dårlig. Så for 2,5 år siden så begynte vi å undersøke mer. Han er spesiell, han var sprek. Og da er det viktig for meg å tenke, da må vi tenke litt annerledes. Så har det kommet flere studier den gangen at ved å gjøre genanalyser for å lete etter bryskgenfeil også hos prostatapasienter,
så har det kommet en medisin som ikke er godkjent for prostata. Den er under nå til nye metoder. Den ble meldt inn nå i sommer. Den fikk vi muligheten til å teste ut på Kjetil for vel 2 år siden. Og han svarte veldig, veldig godt, for Kjetil var ikke så god form den gangen vi startet. Da så det litt mørkt ut. Så virket dette veldig, veldig godt for en periode. Men når du som lege da får finne ut at en pasient har uvanlige genkombinasjoner, hva sier det deg? Ja, det sier, jeg tenker ofte sånn litt enkelt. Ja, nå har vi en pasient som er annerledes enn standardpasienten. Her må vi tenke på en litt annen måte. Vi må gjøre mer undersøkelser, og nå har det vist at vi bør gjøre mer og mer genetiske undersøkelser av kreftsvulsten. Akkurat innenfor prostatakreft så er det nye handlingsprogrammet som jeg har ledet i Norge, som sier litt hvordan vi skal både utrede og behandle prostatakreft, har vi skrevet inn det etter anbefaling fra de europeiske foreningene for både kreft og urologisk kreft. Og det gjorde vi oss Kjetil, først innenfor det offentlige, og så hadde ikke vi mulighet innenfor det offentlige helsevesenet å tilby en egen test. Da må jeg jo være åpent og si at det finnes tester der ute som du dessverre må betale for selv, for det har vi ikke tilgang per i dag. Og det skjedde, for vi møttes for et halvt år siden, og da fortalte du Kjetil at behandlingen var i ferd med å ikke virke lenger, det du gikk på. Og Andreas sa at vi må kanskje finne på noe nytt. Men du har fått dette valget mellom å faktisk betale for en test selv, eller ikke få en gentest. Hva tenkte du da? Nei, det var vel egentlig ikke noe alternativ annet enn å finne de pengene for en slik test, fordi at det begynte å rett og slett løpe ut disse mulighetene som vi har, selv om Andreas jo alltid er optimistisk og sier at vi skal nok gå flere runder på kjente medisiner. Så var det begynte å se litt mørkt ut, ja, absolutt. Så det var egentlig den eneste muligheten. Hva vurdering gjør du når du ser at her finnes det muligens en, altså det finnes en test, det kan finnes behandling, men det vil koste pasienten? Ja, da må du være ærlig. Men det gjør jeg på alle pasienter. Det er jo hele tiden tenke kost. Vil dette ha effekt hos pasienten? Jeg har jo pasienter jeg mener ikke skal gjøre dette, fordi for eksempel sykdommen er kommet for langt, eller gevinsten vil være såpass liten. Det er viktig at vi ikke kaster blår i øynene på pasienten også med gentester, for den fanger ikke opp alt. Av og til er vi heldige at den fanger opp det sånn som det har vært å se til. Og så er det viktig at dette prøver å få til på plass nå i det offentlige helsevesenet. Så det bygges jo opp kapasitet rundt omkring nå for å gjøre det vi kaller NGS-testing. Ikke bare på prostatakreft, men andre kreftformer også. For dette er nok morgendagens måte å behandle hvertfall en del av kreftpasientene. For jeg pleier å si at kreften, den er ikke så veldig opptatt hvor den egentlig kommer fra. Hvis egenskapene til en kreftsvulst, si at du har prostatakreft, men behandlingen ville vært som en brystkreftpasient, så er det faktisk uinteressant for pasienten. Er det en brystkreftmedisin, eller er det en prostatamedisin? Og dette er den nye måten å tenke på? Ja, litt hvertfall. Og der trenger vi veldig mye ny kunnskap. Mye av dette er jo også nytt for oss kreftleger og doktorer generelt innenfor patologi, så vi trenger å ruste opp helsevesenet vårt på en helt annen måte. Vi må få inn andre yrkesgrupper som skal hjelpe oss i forhold til det. Men hva utfordringer byr det på når du som pasient, Kjetil, ikke passer inn i denne boksen med standardbehandling? Altså, hva utfordringer er det som må tas, både av deg som pasient og av deg som lege? Ja, vi har jo vært heldige. Myndighetene har jo vi har vært tydelige i flere år nå at vi må få på plass persontilpasset medisin, som vår forrige debutant snakket om. Der er både Sverige og Danmark mye lengre fremme enn oss. Og Høie og departementet sendte ut et rundskrift for halvannet år siden, hvor de påpekte at det er viktig at man legger til rette for persontilpasset medisin. Det omtalte han faktisk i sykehustalen i 2018. Så det bruker vi på en måte for alt hva det har vært. Og så er det den enkelte pasient
opp mot doktoren. Det er ikke alltid vi finner det. Men de gangene vi finner det, så er det jo fantastisk gøy, særlig når det virker. Mm. Og da, Kjetil, må jeg nesten få høre den historien om når du har resultaten av denne gentesten, for de ble sendt, testene sendt til USA, kommet tilbake igjen. Du får svar, og så henger ikke dette sammen egentlig med hjelpeapparatet og Andreas. Nei. Så du må fysisk ta med deg resultatene. Ja, altså jeg fikk jo en telefon fra den klinikken der jeg fikk utført gentesten, eller tatt blodprøven, som jo var veldig oppløftende, som sa at jeg har en såkalt stor mutasjonsbyrde, som jo høres helt forferdelig ut, men det er jo da tydeligvis positivt for meg, og at dette er en mulig game changer, men at han vel så at det var usikkert om jeg ville kunne få det i det offentlige. Hva gjorde du da? Så jeg satte meg i bilen og kjørte først for å hente rapporten, og så kjørte jeg hjem til Andreas for å levere rapporten egenhendig, for å være sikker på at dette her gikk fort, for jeg følte jo at jeg hadde en litt hastverk da, i dette. Det begynte å bli snaut med tid. Når pasienten kommer hjem til deg, Andreas, hva gjør du videre der? Ja, da er det viktig at vi tenker oss grundig om. Først sette seg ordentlig inn i rapportene, diskutere. Det er aldri en avgjørelse jeg tar alene. Jeg er veldig opptatt av at et team rundt pasienten skal være med å diskutere for imot. For dette er det vi kaller, det vi endte med å se til, det er det vi kaller off-label-behandling. Det betyr at vi tilbyr behandling som er godkjent i Norge, og som offentlig bruker, men da til en annen kreftform. Og det er det vi har gjort å se til etter en grunnig juridisk vurdering. Vi var flere fagpersoner som så på sykehistorien. Jeg hadde med meg etikere, en flink etiker, en tidligere professor på universitetet, som jeg diskuterte det med. For det er etiske utfordringer rundt dette. Og så er det et kostnadsaspekt også. Og det er jo litt av utfordringen, for hvis vi hadde sagt nei, så kunne det hende at Kjetil måtte kjøpe dette alene, eller velger da å kjøpe det for egen lomme. Og alle har jo ikke så mye penger at de har mulighet, eller så stort vennenettverk på Facebook. Så det er en utfordring for oss behandlere. Og så er det jo å være hele tiden sannferdig. Men Kjetil, kan du fortelle litt om historien og hvordan det har gått så langt? Ja, jeg begynte jo med dette her i slutten av oktober, og fikk da en såkalt kombinasjonsbehandling av to forskjellige immunterapier hver tredje uke. Og jeg kjente jo, altså jeg har jo kjent på noen små klumper over kragebeinet, som har liksom vært et slags barometer for kreften min. Så i løpet av tre uker, altså før neste behandling, så var det nesten borte. Og så tar vi en PSA-måling før hver behandling også, sammen med andre verdier. Og ser at den har jo gått ned til 20% av det den var før jeg startet. Så det virket jo som det var en helt utrolig virkning. Og at det gikk veldig fort. Og i løpet av de neste tre ukene, før jeg hadde behandling i midten av desember, så var PSA ikke målbar. At den er såpass lav. Og så i løpet av midten av forrige måned så hadde vi en CT-undersøkelse som viste at det var omtrent ikke synlige lenger metastaser i lymfeknutene. Hvordan opplevde du å se den utviklingen, Andreas? Det er det vi alltid håper på når vi har pasienter. Ikke sant? Vi ønsker å ha effekt av behandlingen, for jeg utsetter jo Kjetil for bivirkninger, både på immunterapi og det jeg har gitt han tidligere, at jeg har påført han nerveskader, så han har problemer med å gå på ski. Det er en effekt eller bivirkning av den behandlingen han fikk tidligere. Men det er jo ingenting som er mer hyggelig når vi sitter og ser på bildene, at nå har kreftsvulsten forsvunnet, og det er litt spesielt. Nå har jeg fulgt Kjetil egentlig fra 2014, og jeg har aldri opplevd at han har ikke hatt målbar PSA, og ikke at vi har hatt så respons som vi har hatt nå. Så det er jo, det er feil å si at det er gøy, men det er faktisk litt som det blir litt som fagidiot på en måte. Men det er alltid gøy å ringe inn og fortelle at du har et veldig god nyheter til deg. Nå har nesten all kreftsvulsten forsvunnet. Og da blir man litt rørt selv.
Jeg kan nesten ikke spørre hvordan det føles for deg, Kjetil, men totalt sett, altså, du har fått dette på offentlig behandling etter den første private, at du måtte betale testen. Gjør det en forskjell? Absolutt. Det gjør en veldig forskjell at man blir tatt alvorlig. Og så er det jo sånn sett seriøse folk som også da jobber i det private. Det er ikke det, men det at man vurderes i det offentlige, og sånn sett da finnes nyttig, som en nyttig pasient, da. Det gjør noe med den følelsen, ja, absolutt. Mm. I hva grad er pasienten prisgitt en lege som tør å dra litt i systemet her? Vi er nok litt der nå, og så håper jeg at vi rigger et bedre system. For det har jeg vært opptatt av. Det skal ikke være hverken titel eller hvilken økonomi du har. Og så må vi være sannferdige. Vi har en begrenset pott i helsevesenet som vi må forholde oss til. Det jeg har vært veldig opptatt av, jeg leder jo en avdeling og står ansvarlig for budsjettet, det er jo at vi utnytter hver eneste krone. Så jeg er veldig opptatt av at vi bruker det vi kaller LIS-anbudene. Vi bruker de billigste medisinene der det er mulig. Og da har vi ikke noe valg. Ikke sant? Da bruker vi, for da kan vi spare de 10.000, 20.000, 100.000 til de enkeltpasientene jeg mener vi skal tenke på. Og så er det jo, som sagt, ikke én person. Dette er et team rundt en pasient. Å være sannferdig. Og så starter vi heldigvis med noen nye studier i Norge som skal legge mer til rette til persontilpasset medisin. Det gjør vi forhåpentligvis i løpet av dette året. Men det er et skrikende behov og en etisk kjempeutfordring. Det må jeg ærlig si. At vi tilbyr behandling som både kan være dødelig og som vi vet ikke, med veldig stor sannsynlighet, ikke har lengre effekt. Fordi man har sagt nei til effektive behandlinger fordi det har vært for dyrt. Eller det vi antar i hvert fall når de sier nei i nye metoder. Som Stensavold også sa litt tidligere, så er dette også hemmelige forhandlinger for oss som behandlere. Jeg vet jo ikke begrunnelsen hvorfor de sier nei. Og en kritikk som ofte kommer mot nye metoder, det er at klinikere, altså de som står, kan mest om faget, ikke er nok med i vurderingene. Er du enig i det? Det har vært noe av det ankepunktet jeg har hatt mot systemet. Jeg synes jo danskene har et godt system hvor også fagpersoner er dypt involvert i beslutningen når man sier ja, eventuelt nei til behandling. Så er det åpenhet og transparens. Dette dreier seg om for mange pasienter liv og død. Og da er det viktig at man skal være åpent. Og så skjønner jeg jo at legemiddelfirmaene ønsker å holde prisen hemmelig til viss grad, men mest mulig åpenhet. Vi må ha, dette er demokratiet vårt. Hvis vi begynner å stille spørsmålstegn ved det offentlige helsevesenet, hvorfor skal vi finansiere det, så tror jeg vi er på gale veier. Du er en av de som har opplevd dette på liv og død, Kjetil. Din mening etter det alt du har vært igjennom, og innspill til evalueringen som skal skje, hva er viktigst for deg? Det er vel det at man tenker på at det er faktisk mennesker, at det er pasienter. Jeg hørte her i oppramsingen av de som er interessenter i dette arbeidet de skal gjøre nå, så kom pasientene helt bakerst. Men det er vel egentlig for oss at dette her gjøres i sin helhet, tenker jeg. Og det at vi vet jo at andre land har medisiner tilgjengelige, som det virker som vi ikke vil bruke. Så det er av og til veldig vanskelig å forstå. Det er nok å ta tak i. Tusen takk for at dere kom og delte erfaringer. Og fra Sykehuset Østfold, Andrea Stenvold og Kjetil Nerland. Og så er det jo dyrt, og som er høyt, å utvikle ny medisin og ny behandling. Og helsevesenet har, som Andreas var inne på, et begrenset budsjett. Hvordan kan da pasienter få testet ut ny lovende behandling så fort som mulig? Og hva kan legemiddelindustrien bidra med? Det spørsmålet har vi sendt til deg. Det aller viktigste i helsepolitikken er å redde flest mulig liv. Og industrien står i en fantastisk spennende utvikling, der vi har flere banebrytende nye legemidler. Og vi ser det at behandlingen endrer seg veldig, den blir mye mer persontilpasset. Og vi ser det at vi som pasienter blir mer og mer sjelden. Og så har vi dette viktige systemet da, for nye metoder, som er egentlig kanskje laget for en litt annen tid enn den nye moderne tiden vi går inn i nå. Og derfor så er evalueringen ekstremt viktig.
Og vi er nødt til å bygge tillit til systemet, både fra industriens side, men også må myndighetene ha tillit til at industrien gjør sine ting på en riktig måte. Og derfor så har jo industrien i Norge tatt initiativ til blant annet Inspire-prosjektet. Vi jobber tett opp mot Impress, og dette her vil jo gi kunnskapsbaserte grunnlag som gjør jo at vi kan komme fram til mye mer faktabasert kunnskap. Evalueringen av nye metoder betyr jo at vi kan få en rettferdig fordeling av legemidler, og at Norge rett og slett skal ha ambisjon om at vi skal være aller best i klassen på ny persontilpasset kreftbehandling. Hvis man skal oppsummere da, tre viktige punkter som evalueringen bør ta for seg, hvilke tre punkter snakker vi om da? Det første er tid. Tiden det tar fra at legemiddel får markedsføringstillatelse til pasienter faktisk får tilgang til legemiddelet. Andre land som det er normalt at vi sammenligner oss med får faktisk tilgang til legemidler før Norge. Og vi mener jo at Norge bør absolutt ha som mål å være blant de første landene som tilgjengeliggjør behandlinger for norske pasienter. Og vi håper jo at evalueringen belyser nettopp dette, og ikke minst kommer med forslag til løsninger som gjør at vi vil få en raskere tilgang, og hvor prosesser kan effektiviseres. Og det andre temaet vi ønsker å belyse er at vi må få på plass et dynamisk system som er rustet for fremtiden. I dagens system så fattes beslutninger på gruppenivå og ikke individnivå. Og vi vet at persontilpasset medisin er fremtiden. Det er ikke bare morgendagens behandling, det er faktisk også en realitet i dag. Så det vil være viktig å få også på plass raske løsninger, så vi er rustet allerede i dag. Og la oss nå ikke heller lage et for komplekst system hvor kanskje alle behandlinger skal håndteres ut fra de samme prinsippene. Vi må ha et mer fleksibelt system hvor man nettopp kan håndtere ulike typer behandlinger. Det tredje vi ønsker å belyse er behovet for nye pris- og betalingsløsninger. 22. juni så fattet Beslutningsforum et nytt vedtak som åpner opp for nettopp dette. Og det var selvfølgelig et viktig steg i riktig retning. Men det oppleves likevel som en lang vei å gå. Industrien har kommet med konkrete forslag og løsninger, men vi kan fortsatt ikke se at dette i stor grad har blitt implementert. Evalueringen må også anerkjenne behovet for nye finansieringsløsninger. Må legge til rette for å etablere et rammeverk sånn at det faktisk lar seg gjøre og implementere. Og ta også lærdom av andre land som vi ser har andre måter å legge til rette for nettopp dette. Hvordan kan legemiddelindustrien bidra da, for å få dette til? Industrien kan og vil bidra. Og punkt nummer én er at vi er nødt til å være en del av et partnerskap der vi blir invitert inn. At vi faktisk blir en stemme ved bordet som skal fatte beslutningene og gjøre evalueringer. Det vi helt konkret kan gjøre mye mer av, det er jo å være med og bidra gjennom kliniske studier i Norge. Vi har også KUPP-saken, og vi har også muligheten gjennom vår innsats å gi pasientene våre mer utprøvende behandling, der alt annet håp er ute. Så her er det snakk om å bruke de mulighetene som ligger der, og litt som Caroline var inne på, at Norge er nødt til å ha ambisjoner om å være best i klassen. Vi kan ikke hele tiden trekke veksler på det alle andre land gjør. Vi er nødt til å ha egne ambisjoner om å realisere den nye viktige legemiddelpolitikken som faktisk Stortinget har trukket opp. Da vil vi komme til å redde flere liv i Norge i fremtiden. Ja, når tilbudet eksploderer, så må noen vurdere nytte og effekt. Og Statens legemiddelverk har den rollen i Norge. Hva skjer så når det hensynet møter tøff økonomi? Det skal vi diskutere nå, og først så skal vi til Statens legemiddelverk, og dere vurderer å prioritere nye behandlinger, Einar Andreassen. Du er leder for Enhet for metodevurdering og refusjon. Aller først, hva er persontilpasset medisin? Persontilpasset medisin er vel, kan defineres på ulike måter, men det er vel den enkle definisjonen er at den genetiske sammensetningen skal bestemme valg av behandling. Og når dere nå skal gjøre vurderinger av nye typer behandling som kommer, hva kriterier er det dere konkret ser på? Vi følger det som står da i prioriteringsmeldingen. Det er det som vi skal vurdere før Beslutningsforum tar en beslutning.
Og det er da nytte for pasienten. Det blir målt i det som kalles kvalitetsjusterte leveår. Eller gode leveår, som det også blir omtales. Og så skal vi se hvor mye koster denne behandlingen, eller hvor mye kan den også spare av ressurser. Og til slutt så er det hvor alvorlig sykdommen er. Og de tre kriteriene tar beslutningsforum og veier sammen i beslutningen. Og vi vurderer da de enkelte kriteriene sammen, hver for seg. Hva er det mest krevende for dere i denne jobben? Det som er, er mest krevende nå, og særlig når det kommer til denne type nye terapier, så er det at, og nye teknologier, så er det at vi får en dokumentasjonspakke. Det er firmaene selv som skal dokumentere hvor gode deres medisiner fungerer. Altså effektdokumentasjon. Og den opplever vi blir altså mer sparsom med de nye teknologiene. Og det kan være fornuftige og etiske grunner til det, og så andre ganger så er det ikke så godt å si hvorfor er disse studiene av en kvalitet som gjør det vanskelig å vurdere for oss. Og her vil da industrien sikkert si at det er fordi det er færre pasienter som passer inn i hver gruppe nå, når en person tilpasser. Er ikke det rett? Jo, absolutt. Det kan være en god grunn at når du får spisset ned til en mer nisje området, så kan det være vanskeligere å finne og rekruttere pasienter til disse studiene. Det kan være en god begrunnelse, men det kan også være andre grunner, for eksempel at det kan være etiske grunner som gjør at studiene er designet som de er. Hva kan være en etisk grunn? Det kan jo være at men nei, vet du hva, jeg tror faktisk jeg vil gå tilbake et skritt og så si at det som vi også opplever er jo at en del av disse studiene får en såkalt også midlertidig godkjenning i EMA, og det er et viktig prinsipp. Så vi kan ta det først. Ja. Og EMA, da er vi ute i Europa. Det er vi ute i Europa, og det er de som godkjenner salg av medisiner til hele Europa, egentlig. Og der er Norge en del av et stort nettverk som kalles for EMA. Og de har godkjent flere av disse nye medisinene på bakgrunn av studier som er gjort i en tidligere fase, altså de dokumenterer rett og slett mindre enn det man trengte før. Og grunnen til det er at de kan fungere ganske godt i forhold til bivirkningene. Og det kan man være ganske trygg på, selv med den lavere dokumentasjonen, og da får de en godkjennelse i Europa. Og da vil den dokumentasjonen sendes videre til oss på Statens legemiddelverk og skal gjøre metodevurdering, og det er da utfordringen kommer. Ja. Så det med å ha rett og slett slettere kvalitet på dokumentasjon, det er per i dag et problem? Ja, så jeg skal ikke gå ut og si at kvaliteten er dårlig, for det er liksom et begrep som kanskje er mange vil være uenige i, men den sier ikke like mye som det som jeg var vant til før, og det gjør at det blir mer utfordrende å gjøre disse vurderingene for pasientgrupper. Mm. Og så hørte vi at generalsekretæren i Kreftforeningen sa at tidsbruk er et punkt der vi ikke er gode nok, rett og slett. Og dere bruker tid på disse vurderingene. Hvor lang tid er det dere bruker, typisk? Ja, Legemiddelverket har 180 dagers frist til å gjøre disse vurderingene. Og det er veldig viktig det du spør om, fordi vi bruker jo alle ressursene vi har på å gjøre dette, ikke sant? Møte dagens utfordringer så godt vi kan. Og det er viktig at det gjør vi. Og da ser vi etter liksom, hvordan kan vi løse best mulig denne nye persontilpassede medisinen. Hvordan kan vi løse utfordringer med en ny genterapi som er bare behandlet på 10-15 pasienter på forhånd. Ned til liksom, hvordan kan vi forenkle og spare tid der vi kan, sånn at vi kan på en måte behandle alt raskere. Da. Det er liksom, de tingene vi jobber med kontinuerlig. Ja. Hva skal til for at det går fortere hos dere? Jeg tror det som skal til er at vi er bedre til å velge ut der vi skal bruke tid på en sak, slik at vi kan behandle en del saker enklere og raskere.
Det tror jeg en veldig viktig. Og så er det, vi ser internasjonalt, vi prøver å samarbeide med Europa og få til felles vurderinger i Europa. Og i mellomtiden så prøver vi å gjøre felles vurderinger i Norden, i eget prosjekt der. Så det er også veldig spennende, og da bruker vi mye mindre tid, fordi da deler vi på arbeidsbyrden mellom landene. Vi skal ha med oss en til inn i diskusjonen, og Legemiddelverket, dere gjør jo vurderinger da, og så er det sjefene i helseforetakene beslutningsforum som sier ja eller nei til en ny behandling. Og midt oppi dette står pasientene. Og vi har med oss viseadministrerende direktør, fagdirektør også i Helse Sør-Øst, Jan Frick. Og Jan, det er mange som frykter at økonomi er det som blir hindret hvis en står i fare for å ikke få en behandling for kreft også. Og som fagdirektør og viseadministrerende, hva er mest krevende for deg i møte med persontilpasset medisin? Jeg vil si at det mest krevende er jo å være med og legge grunnlaget for de beslutningene som fattes. Det er jo slik at vi er tildelt en økonomisk ramme, og så har vi et krav om å bruke de ressursene best mulig. Og da er det slik noen ganger at den behandlingen som hadde vært ønskelig å ta i bruk, den må en si nei til, fordi at prisen som tilbys oss er for høy. Og så ser vi også at vi har saker opp kanskje igjen, og at vi gjennom dialog med legemiddelindustrien finner et prisnivå som er på en måte riktig og akseptabelt da. Men det er klart vi er veldig bevisst at dette er det er jo enkeltpasienten som det handler om til syvende og sist alltid. Og mange av oss, inkludert meg selv, har jo arbeidet mange år. Selv har jeg arbeidet 20 år med alvorlig syke pasienter, så vi kjenner oss jo godt igjen i ønsket om å kunne tilby det aller beste. Og selvsagt også frustrasjon knyttet til at noen behandling er der, men ikke tilgjengelig enda. Så dette er et krevende arbeid vi har. Det jeg vil si er at når det gjelder persontilpasset medisin, så er det som flere har nevnt her, at det å gjøre gentyping, altså både av svulsten, men også av pasientens arvemateriale, blir viktig for å kunne ta gode beslutninger da, om hvilken behandling som blir riktig. Og det vil jo være slik at vi kan behandle ting, sykdom mer målrettet, og noen har til og med også brukt ordet presisjonsmedisin om persontilpasset medisin, fordi at det handler kanskje vel så mye om målrettet og presis behandling. Hvis vi treffer riktig, så bruker vi ressursene riktig, og effekten vil også kunne være stor. Så det som vi trenger nå, det er å få styrket kapasiteten til diagnostikk, slik som Stensvold pekte på tidligere. Det arbeides det mye med. Det er bevilget titals millioner for å ruste opp diagnostikken i norske sykehus. Og så trenger vi også kunnskap om nytten av behandling. Og der vil det være sånn at mye av det vi snakker om som kan egne seg for enkeltpasienter, vil være litt sånn utprøvende, at det finnes lite dokumentasjon, slik som Andreasen pekte på fra Legemiddelverket. Og da er vi i en sånn glidende grensesone mellom etablert behandling, hvor vi vet veldig godt hva som er nyttende ved behandlingen, og mer forskning eller utprøvende behandling. Og på dette ene prosjektet som ble nevnt i sted, nemlig IMPRESS-studien, det er en svær plattform for å prøve ut utprøvende behandling og samle den erfaringen systematisk for å kunne få bedre dokumentasjon. Og der synes jeg det er veldig positivt og hyggelig å høre også at legemiddelindustrien er på dette, at de er partnere med det og vil bidra. For det er akkurat det vi har håpet på og ønsker oss, at vi skal kunne stå sammen om å gi bedre med tilgjengelig behandling og kunne også samtidig høste kunnskap av den. Da. Så vi har store forhåpninger til IMPRESS, og Kreftforeningen har også spilt inn penger i potten, og flere penger også vil det bli fremover til studier på
på kreft da. Beslutningsforum. Jan, din sjef, Katrine Lofthus, hun er leder i Beslutningsforum nå, og du er med i møtene. Og Lofthus, hun har sagt at dere må diskutere hvordan tilpasser dette forumet, som altså sier ja eller nei, til persontilpasset medisin. Og hva tilpassning er det først og fremst du ser behov for? Jeg tenker at hvis vi nå tar utgangspunkt i grensesonen mellom etablert behandling og studier, da, så vil vi måtte lage noen forutsigbare finansieringsløsninger som er slik at industrien er med på å legge, kan si, bli med på en utprøving. Så der må vi tenke ut og lage en ny modell for finansiering av ting som vi ikke helt vet effekten av ennå, men som vi ser i en slik studie har effekt for den enkelte. Det blir en viktig nyskapning. Ellers så vil jeg si at det er ganske mange av de sakene som behandles i beslutningsforum hvor vi snakker om grupper som kan være, det kan være snakk om 10-20, altså 50 pasienter med tilstand i Norge, så det er ganske mye genetikk og undergrupper oppe i de sakene. Sånn at jeg er enig med Einar Andreassen her fra Statens legemiddelverk at dokumentasjonen er ikke god nok fra legemiddelindustrien i en del tilfeller. Ja, altså jeg vil si at det er nok en utfordring for oss at vi ber om å få en metodevurdering, og da ønsker vi jo informasjon om både sikkerheten og nytten av behandlingen. Og for det første så vil jeg si at altså jeg er helt enig i at vi skal prøve alt vi kan å få tiden ned. Og så er det dessverre sånn at noen ganger så er det vårt system som på en måte kan gjøre ting bedre. Men en god del ganger så er det også faktisk industrien som ikke sender dokumentasjon, slik som Andreassen sa. Så vi venter og på å få dokumentasjon. Og da må vi jo tro at det kanskje ikke finnes. Ja. Og da skal vi hente en som vet en del om dette, som heter Erik Magnus Sæther og helseøkonom fra Oslo Economics. Og Erik Magnus, hvis du hører meg nå, er du med oss? Hei. Der er Erik Magnus, og du jobber med å kartlegge persontilpasset medisin. Du hjelper legemiddelselskaper å sende saker til Legemiddelverket. Hva mener du er det viktigste vi må ta tak i for å få en bedre prosess? Ja, først synes jeg det er viktig å huske på at den nye behandlingen gis potensielt svært store effekter for gode leveår. Og hvis vi ikke tar det i bruk, så er det et tap for samfunnet, og ikke minst pasienter og pårørende. Og hvis ikke den offentlige helseforsikringen kan gi oss tilgang på dette, så må vi se etter private løsninger, og det vil vi jo helst unngå med tanke på fordelingen i samfunnet. Det som hovedutfordringen er, som Einar var inne på, at den nye behandlingen vil kan gi helsegevinst i lang tid, men dokumentasjonen er vanskelig. Altså når man påstår at dette varer ikke bare 5 år, men 10 år eller 50 år for noen pasienter, så vet vi faktisk ikke om det effekten, hva den blir, før det har gått så lang tid for mange nok pasienter. I tillegg er det en liten gruppe. Det betyr at vi må ta beslutninger med større usikkerhet enn i dag, fordi hvis vi holder på de kravene som er i dag, så vil fortsatt Einar ikke få møtt de kravene han har. Så vi må lage mekanismer der vi tar avgjørelser under usikkerhet, men myndigheten må få noe igjen. De må få kontroll på risikoen. De vil krav om oppfølgingsstudier og registerdata. De må ha en risikodeling som del av prisavtalen. De bør vurdere tidsavgrenset finansiering, sier at dere får finansiering i 2 år, men da må dere komme opp med bevis. Hvis ikke, så går det automatisk slutt på betalingen, fordi det er veldig vanskelig for myndigheten å stoppe noe som er satt i gang, så derfor må det være motsatte mekanismer som gjør at det er legemiddelselskapene som er ansvarlige for å komme opp med bevis. Og så bør de også vurdere kontrollerte rammer for frihet under ansvar, sånn som man har i Belgia for eksempel på immunterapi. Selskapene gir vesentlig rabatt mot at det tas i bruk med volym. Legene kan sette sammen pakker, og så er det tilsyn og kontroll, slik HELFO gjør med fastlegene etterpå, slik at ikke det misbrukes.
Så litt mer, easy come, easy go, litt mer usikkerhet. Hvordan høres det ut for deg, Einar? Jo, altså dette er ikke veldig fint det Erik Magnus sier her. Vi jobber jo med disse tingene nå. Altså dette med ulike måter å anskaffe legemidler, sånn som han var inne på. Det er jo noe som sykehusinnkjøp har fått mandat til av Beslutningsforum ganske nylig. Så det er jo også en prosess som de kjører. Og så har jo nå ROF-en også satt opp et arbeid på hvordan man kan gjøre midlertidig innføring av legemidler, sånn som Erik Magnus er inne på, og hvordan man kan da få den dokumentasjonen som er nødvendig for å kunne gjøre da en revurdering, for eksempel, for å se om den beslutningen man tok med den usikkerheten, var den god eller var den dårlig. Og den risikoen der vil jo, hvis den kan liksom fjernes, så tror jeg mye kan være gjort. Og så er det alltid sånn devils in the details og sånne ting, men konseptet er noe som allerede jobbes med, så det er veldig fint at han tok fram de tingene. Mm. Og Jan Frick, hvordan høres dette ut for deg å ha et system der det kanskje lettere å få et ja fra Beslutningsforum, men at det da blir midlertidig, eller du må levere for å få betalt? Ja, altså, det er nok positivt det. Samtidig så skal vi huske på at i utgangspunktet så er det jo den som skal selge et produkt som bør vite hva man faktisk selger. Og sånn har det jo vært veldig lenge, men den situasjonen vi er nå er det at noen vil selge noe, og så sier de at vi vet ikke helt hva vi selger dere. Men det skal vi finne ut av etter hvert. Og det er klart at da er vi inne i den usikkerheten som Seta peker på. Så vil jeg si det at viljen til å ta i bruk behandling med usikkerhet rundt effekt og sikkerhet er nok mye større hvis prisen er lavere. Men hvis du kommer og forlanger, la oss si 1 million kroner per år for en behandling, hvor du egentlig sier at vi vet ikke helt nytten av dette, men vi har lyst til å lage en avtale hvor vi skal se litt på effekten over tid, så det er klart at da stiller man liksom i en litt mer kritisk posisjon. Sånn at på hvor ofte en får komme tilbake igjen med nye tilbud, for eksempel? Erik Magnus? Ja, det kan være en måte å gjøre det på. Men vi må også huske at Norge er et lite land i verden, og de vil sette verdensmarkedsprisen på legemidler ut fra de store markedene. Og så vil jo selvfølgelig alle har glede at legemiddelmyndighetene passer på pris og diskuterer det med selskapene. Men det er ikke til å komme bort ifra at ny behandling vil være dyr på det tidspunktet man har muligheten til å ta det i bruk. Og så vil det fort gå ned i pris når det kommer konkurranse. Til slutt vil jeg bare nevne at mer usikkerhet gir også større grunnlag for krangel mellom myndighetssiden og selskapene. Og i dag så er, i Norge så er vi tross alt, selv om det oppleves som krangling av og til, så er vi heldige. Altså, du får tilbud om veiledning, du kan diskutere metoder og så videre, og man kan ha en dialog. Men hvis industrien krangler på alle detaljer, så blir det til at det blir strikt formell saksgang og dårligere beslutningsunderlag, og dårligere også for pasientene. Så mer usikkerhet, det stiller krav til begge parter om å opptre ordentlig, for ellers så havner vi i en likevekt der ingen kan gjøre annet enn å snakke med hverandre med advokat, og da er sluttresultatet dårligere. Til slutt, hva tenker du er det mest effektive grepet vi kunne gjort for å få raskere tilgang til ny behandling for norske pasienter? Rask levering av den dokumentasjonen man har, og så at man også samtidig er villig til å diskutere prisen opp imot den dokumentasjonen man har. Det tror jeg vil være viktig grep. Og så må vi også være åpne for å tenke alternative prismodeller og sånne ting, men vi må ikke lage systemer som er slik at vi drukner i byråkratiske systemer med masse kontrollting og skjemaer som skal sendes inn, for da bruker vi pengene feil. Da bruker vi pengene til å administrere komplekse prisordninger i stedet for å bruke dem på god behandling. Så der er det også en balansegang mellom
kan si de mest innovative prismodellene kan faktisk pålegge oss et betydelig arbeid i registrering og innrapportering, som også er tid, og tid er penger som kunne vært brukt til annen pasientbehandling. Tusen takk skal dere ha, Erik Magnus og Jan Frick, og tilbake i studio med Einar Andreasen her. Og så, vi har snakket mye om at det går for sent å godkjenne ting og ta det i bruk. Er fagmiljøet enig i det? Vi skal ta på oss den delen som handler om at vi bruker tid. Altså vi bruker de 180 dagene og vel så det nå i gjennomsnitt. Og det jobber vi jo for å få ned hele tiden. Så det er klart at det, men det handler jo om vår totale ressurskapasitet på legemiddelverket også. Men når det er sagt, så er faktisk det... Det er flere deler. Altså det er den delen som firma bruker. Jan Frick var innom det. Så den tiden firma bruker på å sende inn dokumentasjonspakke, og den ser vi at i mange tilfeller er altså like treig, da, for å si det på den måten, som det vi er i vår vurdering. Og det er litt sånn interessant, for vi har egentlig åpnet opp for at firmaene kan sende inn dokumentasjonspakke før markedsføringstillatelse, og vi oppfordrer egentlig til det, for da kan jo vi saksbehandle samtidig, slik at i det legemidlet slippes på markedet, så kan du få en beslutning fra beslutningsforum. Vi har et eksempel på det, det var som er veldig sånn fint å ta. Jeg kan ta det veldig raskt. Kymria, som var en veldig sånn banebrytende behandling med hvor du tok ut pasientens egne celler og satte dem inn igjen. Leukemi til barn. Masse usikkerhet. Alle de samme utfordringene, men dokumentasjonen og alt var god nok. De sendte det inn tidlig. Behandlingen hos oss gikk raskt. Og vi fikk beslutning veldig kort tid etter markedsføringstillatelse. Og det er ikke noe i veien for at vi kan gjøre det på andre ting også, men vi får ofte dokumentasjonen vel alt for tregt, da, for å si det sånn. Mm. Tusen takk skal du ha for at du kom. Jo, takk Einar for det. Andreasen. Ja. Og da skal vi se på et viktig spørsmål. For hva rett har vi egentlig til å få individuell behandling? Det er ikke så lett å forstå, og vanskelig lovverk det går ut over pasientene, mener Kreftforeningens jusekspert Marianne Hammer, og hun vil ha lovendring. Marianne Hammer, du er bekymret over at norske pasienter har fått redusert sin rett til å bli vurdert individuelt når de skal få medisinsk behandling. Hva er grunnen til denne bekymringen? Det jeg er bekymret for, det er at pasientene i praksis har fått redusert sin rett til individuell vurdering. Rett og slett fordi lovverket er så utrolig vanskelig å forstå, at hverken pasienter eller behandlende lege forstår handlingsrommet hvis en pasient opplever at det som er standardbehandling ikke gir ønsket effekt for akkurat denne pasienten. Hvorfor har det blitt sånn? Det er fordi vi har et uforståelig lovverk. Det er unødvendig komplisert. Den aller viktigste pasientrettigheten, den står faktisk ikke i loven, og det er retten til forsvarlig helsehjelp etter en individuell vurdering. Og da har jeg lyst til å fortelle om første gangen jeg fikk opplæring i pasient- og brukerrettighetsloven. For da sa faktisk hun som lærte meg opp i den loven, etter at hun var ferdig med presentasjonen, at hvis det er én eneste rettighet dere må huske på når det gjelder pasientrettigheter, så er det pasientens rett til forsvarlig helsehjelp. Den står ikke i loven, men det er den dere må huske på. Og det er jo ganske uforståelig at en av de da mest grunnleggende rettighetene, den står ikke i loven, og da bærer det galt av sted. Og så skjedde det også en lovendring som bare har gjort dette mye mer komplisert. Det skjedde en lovendring i fjor, der det ble tatt inn en henvisning til det fellessystemet som tar hvilke beslutninger om hvilke behandlingsalternativer vi skal ha innenfor det ordinære systemet, uten samtidig å si at behandlende lege og sykehus må likevel vurdere hver pasient individuelt. Og grunnen til at denne henvisningen blir så misforvisende, det er at det allerede på en måte i systemet er en oppfatning om at det er bare det som finnes i systemet tilgjengelig av behandlingsalternativer som legene kan velge mellom. Og det er riktig så lenge det finnes en forsvarlig helsehjelp innenfor systemet. Men problemet er, hvis ikke det finnes en forsvarlig helsehjelp innenfor systemet, så er det mange som nå misforstår den henvisningen til at da må de si nei. Hvis ikke det finnes et forsvarlig helsetilbud
innenfor systemet, og beslutningsforum for eksempel har sagt nei til den eneste forsvarlige helsehjelpen for akkurat denne ene pasienten, så misforstås den henvisningen til at da kan vi ikke tilby denne helsehjelpen til pasienten. Hvor alvorlig er dette sett fra et juridisk ståsted? Fra et juridisk ståsted så vil jeg si at det er altså egentlig helt utilgivelig. Grunnleggende pasientrettigheter skal stå i loven. Det er alminnelig lovteknikk at en lov skal være lett å forstå. Og det er den ikke i dette tilfellet. Altså pasienter og behandlende leger for så vidt, de slår opp i loven. De slår ikke opp i forarbeid og rettsavgjørelser og rundskriv. De slår opp i loven, og det er der rettighetene må stå. Hvem går dette først og fremst utover? Altså, de som har rammes, er jo selvfølgelig jo sykere du er, jo mer alvorlig er jo dette. Hvis du er så uheldig, og det står om livet, og det akkurat for deg ikke finnes et forsvarlig helsetilbud innenfor det ordinære systemet, så sier det seg selv at det er ekstremt alvorlig. Men det, det går jo utover mange. For det første så er det jo sånn at jo mindre ressurssterk du er, jo vanskeligere er det å finne ut av denne loven på egen hånd. De ressurssterke kan ha råd til en advokat, kanskje har de et stort nettverk som finner ut av loven og tar kampen for dem. Men ja, så jeg tenker jo at en uklar lov, det er jo oppskriften på et todelt helsevesen. Men jeg vil jo også si at det går utover helt alminnelige mennesker som har stor tillit til helsevesenet når de får beskjed om at dessverre, vi har ikke noe behandling å tilby deg. Og behandlende lege selvfølgelig. Det må jo være utrolig fortvilende for behandlende lege å si at vi har ikke noe tilbud til deg hvis du vet at det finnes en forsvarlig helsehjelp utenfor systemet. Ja, hvordan ser legene på sin mulighet til å vurdere hver pasient individuelt i dag i forhold til tidligere? Vår opplevelse er at legene forstår ikke handlingsrommet sitt. Kreftforeningen har et gratis rettshjelpstilbud, hvor vi da tilbyr gratis advokathjelp til pasienter. Og vi får stadig flere spørsmål om akkurat dette. Det kan være en pasient som for eksempel ikke tåler cellegift, og hvor det ikke er noen andre behandlingsalternativer innenfor det ordinære systemet, så ønsker da legen å gi et behandlingsalternativ utenfor systemet til akkurat den ene pasienten, men får da nei av sykehusledelsen. Og den eneste begrunnelsen er da at dette har beslutningsforum sagt nei til. Det tas ingen individuell vurdering av denne pasienten og denne konkrete situasjonen. Tror du myndighetene er klar over at det er sånn? Ja, det vil jeg bli veldig overrasket hvis det ikke er. Kreftforeningen har ropt opp med høy stemme, og det opplever jeg at alle andre aktører også har gjort. Særlig så ble dette veldig tydelig i forbindelse med lovendringen i fjor. Da følte jeg nesten at et samstemt, holdt på å si, altså alle som jobber med helse ropte opp og sa at denne loven forstås ikke. Helse- og omsorgsdepartementet, de kom med et rundskriv, men det er dessverre ikke nok. Et rundskriv som da skulle klargjøre gjeldende rett. For det første så er det jo sånn at pasienter, de finner jo ikke fram til et rundskriv. Grunnleggende rettigheter må stå i loven. Og for det andre så opplever jeg litt at helse- og omsorgsdepartementet, de prøver å tilfredsstille alle i dette rundskrivet. Så jeg er ikke så sikker på at man blir så veldig mye klokere av å lese rundskrivet. Jeg tror egentlig man finner det man har lyst til å finne i det rundskrivet. Hva må gjøres, mener du? Jeg mener veldig bestemt at det er ingen annen vei utenom enn å endre loven. Grunnleggende pasientrettigheter skal stå i loven. Ferdig. Hva mener politikerne om det? Vi har med oss to med spesiell innsikt i helsespørsmål. Marianne Synnes Emblemsvåg fra Høyre, stortingsrepresentant og bioingeniør med doktorgrad fra Radiumhospitalet. Nå er vi i utdannings- og forskningskomiteen og med oss fra Ålesund. Og Tuva Moflag fra Arbeiderpartiet, medlem i helse- og omsorgskomiteen på Stortinget, akkurat nå på digitalt landsmøte i Arbeiderpartiet. Velkommen til begge to. Og for å gå rett inn i lova her, altså Kreftforeningens ekspert mener da at loven er så vanskelig å forstå at det har redusert i praksis retten til individuell behandling. Og Tuva Moflag, du advarte mot akkurat dette her, denne lovendringen i fjor, i lag med Kreftforeningen.
Og du sa da at den naturlige forståelsen av den nye lovteksten er at individuelle rettigheter blir borte. Hva konkret var feilen, synes du? Ja, først så må jeg si at vi har landsstyremøte, ikke landsmøte, sånn at ikke folk tror at det plutselig har skjedd et stort møte i Arbeiderpartiet uten at dere har fått med dere det. Men det som skjedde i fjor var jo at beslutningsforum ble lovfestet. Og det Arbeiderpartiet var opptatt av var jo at vi ønsket at beslutningsforum skulle evalueres før det ble en lovfesting. Og en av de tingene vi advarte mot i fjor er jo at beslutningsforum i for stor grad legger da vekt på gruppetenkning og hvorvidt en medisin er kostnadseffektiv for en hel gruppe. Og for å ta et eksempel på det da, hvis du er en kvinne på 30 år som får en krefttype som vanligvis rammer menn over 75, så har kanskje den behandlingen blitt funnet til ikke å være kostnadseffektiv og ikke anbefalt inn av beslutningsforum. Men situasjonen vil jo være helt annerledes for en kvinne som er 30 enn for en mann som er 75, og det er jo ikke rettferdig da at de blir vurdert på samme måte. Så det er en konkret feil da, som vi tenker at bør rettes opp i. Og dette gjelder ikke bare kreftpasienter, det gjelder også andre pasienter som ikke har nytte av det som er standardbehandling. Hva mener du da at vi skal gjøre nå for denne lovendringen? Den ble vedtatt. Det ble vedtatt. Nå er det jo sånn at selv om lovendringen ble vedtatt, så skjer det jo en evaluering av beslutningsforum, tross alt. Vi ønsket jo at den skulle skje i forkant, før lovendringen, men den prosessen er i gang. Så nå handler det egentlig om at dere som er aktører på feltet må være våkne og delta i den prosessen, følge med på hva som kommer. Og så er det jo interessant det som vi hørte i filmen rett før oss, om det er nødvendig å endre lovteksten på det som går på pasientrettigheter. Vi hørte jo at mange oppfatter det som uoversiktlig eller vanskelig å forstå, uangripelig, at en såpass sentral rettighet ikke ligger definert i selve lovteksten, men ligger i andre dokumenter som rundskriv og merknader og så videre, eller forarbeider. Så det er et interessant innspill for oss å se videre på, som tross alt er lovgivere. Og til Ålesund da, og til Marianne Synnes Emblemsvåg. Du hørte også innslaget med Marianne Hammer, som mener at dette er fryktelig vanskelig å forstå, den loven vi har i dag. Og hva mener du er løsningen på det? Jeg ville bare først fastslå at dette her er jo veldig krevende problemstillinger, fordi det angår folks liv og livskvalitet. Så vi tar det på største alvor. Men for å følge opp innspillet hennes, så ligger det jo fast at alle pasienter i spesialisthelsetjenesten har rett til individuell vurdering, uansett om dette er fastslått i et rundskriv eller ved lov, som Hammer snakket om. Og Helse- og omsorgsdepartementet har jo også vært tydelig på at selv om de i dag ikke ser rettslig hinder i pasient- og brukerrettighetsloven for utvikling av persontilpasset medisin, så vil de om nødvendig foreslå lov- og forskriftsendringer for å tilpasse regelverket nettopp til den utviklingen at folk skal få persontilpasset medisin. For det vi oppfattet av skal implementeres i hele Norge. Mener du dette bør presiseres i loven? Bør presiseres at lege og sykehus må ta en individuell vurdering av pasienten? Jeg tenker at først og fremst nå så er jeg jo glad for at vi er i gang med den evalueringen av beslutningsforum. For jeg ser det at det er veldig mye som ligger der. Jeg tror nok at alt helsepersonell i dag gjør individuelle vurderinger av hva som er best behandling for den enkelte pasient. Men vi ser også at de er bundet av at behandlingen må være innenfor det tilbudet som er gjort tilgjengelig i spesialisthelsetjenester, og gjerne gjennom vedtak i beslutningsforum for nye metoder. Og det henger jo selvsagt også... Ja, hvis loven er vanskelig å forstå, er det ikke da det beste å faktisk skrive om lovteksten, rett og slett? Jo da, og det har jo også har jo åpnet for å gjøre vurderinger der. Men jeg tenker at vi først og fremst må gjøre noe med der skoen trykker.
For vi ser jo det at det bremses jo. Noen helseforetak gjør jo individuelle vurderinger og skriver ut unntaksmedisin, altså gjør unntak for enkeltpasienter. Vi får ulike tilbud om behandlinger på tvers av landet. Og vi ser jo også at i 2018 så ble jo det her ekspertpanelet opprettet, nettopp fordi vi skulle hjelpe de mest sårbare, de som har en livsforkortende sykdom, og gi dem en ny vurdering av behandlingsmuligheter. Men jeg er først til å si at jeg ser at der er noe hindre for at det skal fungere optimalt. Fordi at de kan ikke anbefale behandling som innebærer bruk av legemiddel, som har fått avslag eller som venter på å bli vurdert av beslutningsforum. Samtidig er ikke helseforetaket bunnet av rådet de får der. Og vi har også, og det er mitt tredje og viktige punkt, at vi har for lite kliniske studier til at disse pasientene kan henvises videre og få dem tilbudet om nye behandlinger. Så vi må implementere handlingsplanen for klinisk forskning som heldigvis nå kom like før jul, og få opp antall klinisk forskning. Og i det med kliniske studier, begge to, Tuva og Marianne, altså det har blitt færre, det har gått ned tallet på kliniske studier på feltet her i landet, og det er et problem. Men hvordan i all verden skal vi bli mer interessante som en arena for kliniske studier med et ganske lite land? Tuva, har du tanker om det? Ja, vi har jo fått forskjellige innspill knyttet til det, og det er jo urovekkende at trenden har gått nedover i mange år. Det er klart det er viktig for pasientene, fordi det gir jo tilgang til ny og banebrytende behandling. Og her handler det jo om at det er infrastruktur på plass i sykehusene, at man har tilgang på personell, at man har arealer man kan bruke. Så her er det jo, handler det jo om å gi rom for det i helseforetakene, at de har da rett og slett infrastruktur på plass. Mange har pekt på at dette også må være noe som er meriterende, er ordet de bruker i fagkretsen, og det er sikkert forståelig i den settingen vi er i her, men at det teller på CV-en, for å si det litt sånn folkelig, at man deltar i kliniske studier. Så her er det en del ting som kan gjøres, men jeg synes det er litt viktig også å huske på at kliniske studier er en del av det. Det er viktig for innovasjon, det er viktig for å få tilgang til nye muligheter for pasienter, men de aller fleste pasienter vil jo få tilbud om standardbehandling, og for noen av dem så vil ikke det fungere. Så jeg tenker at det som er veldig interessant og viktig er jo hvordan vi håndterer de unntakene, de som ikke får hjelp av den standardbehandlingen som er i sykehusene. For dem er det ikke nødvendigvis en klinisk studie som er løsningen, men rett og slett det å få en individuell behandling, for den kliniske studien som viser at det finnes muligheter har kanskje til og med blitt gjennomført et annet sted. Marianne, du er opptatt av å få kliniske studier i større stil, og du har foreslått et nordisk samarbeid. Hvorfor ser du at dette her er noe vi må satse mer på? Jeg ser det helt nødvendig for å gi pasienter et ekstraordinært tilbud, og det er riktig som du sier, jeg fremmer det i Nordisk råd, og det har vært behandlet og stor støtte for det. Men så parallelt med det så skjer det jo prosesser i EU. At man jobber med en ny EU-forordning der man også skal lage en felles søkerportal for kliniske studier. Slik at de nordiske landene som er EU-medlemmer, de vil avvente litt og se hva som skjer i denne portalen før man liksom lager et eget nordisk nettverk på det. Det er portalen er tenkt åpnet i slutten av 2021, så jeg er veldig spent på hva som følger med det. Og jeg tenker at vi må bli del av det, fordi at vi har for lite pasientgrunnlag, og spesielt på sjeldne sykdommer, til å tiltrekke oss kliniske studier på enkelte sykdommer. Så det tenker jeg er veldig viktig. Ja. Og så er det dette spørsmålet om pris, som veldig mye kommer ned til. Og det må naturligvis vurderes kost og nytte opp mot hverandre, men har vi tippet for langt over til at økonomien blir dominerende her, Tuva?
Ja, jeg synes at vi får stadig flere tilbakemeldinger om det, at ikke sant, her skal man jo ta hensyn til ulike kriterier når man bestemmer seg for om man skal fase inn et legemiddel i helsetjenesten, men jeg synes vi får stadig flere tilbakemeldinger om at pris, at den delen vektes for tungt. Og det gjelder ikke bare kreftpasienter. Jeg kan ta et eksempel som jeg har jobbet en del med også, som gjelder MS-medisiner, hvor det som er nå standardbehandling for de som får såkalt sånn høyaktiv behandling, det er faktisk en gammel kreftmedisin som er standardbehandlingen for MS-pasienter. Og jeg tenker at det er helt fint, ja, hvis det fungerer, og det gjør at vi kan hjelpe mange, at vi får mer helse for pengene. Problemet er jo at når vi ikke vil betale for den medisinen, for de som ikke har nytte av den gamle kreftmedisinen, så har det gått for langt. Så her handler det jo egentlig om samspillet da, mellom pris og individuell vurdering. Det er egentlig et utslag av begge deler. Og så har jeg bare lyst til å skyte inn, fordi vi gjør jo prioriteringer også ut fra hvordan dette påvirker sykehusbudsjettene først og fremst. Mens denne MS-pasienten som jeg hadde som et eksempel, en dame som ikke fikk nytte av denne gamle kreftmedisinen, som ville ha den spesialiserte MS-medisinen, hun har da i stedet måtte fått hjemmetjenester, utstyr, ikke kunne stå i jobb lenger, og vi er nødt til å se på de kostnadene også. Så der håper jeg at flere partier, Arbeiderpartiet og Høyre, tror jeg at vi mistet Tuva, så vi går til framstøtt mot hverandre. Ja, vi går videre til Marianne i Ålesund. Og derfor, det er valgår, og det er mange saker som kommer til å kreve oppmerksomhet. Men den saken vi står i nå, med større presisjon og persontilpassning av medisin, hva er det viktigste du vil endre der slik situasjonen er nå? Oi, det var et vanskelig spørsmål. Først og fremst så vil jeg jo at sykehuset skal implementere handlingsplan for kliniske studier. Det er jo viktig. Og så tenker jeg jo, det hadde jo ikke vært noe problem hvis vi hadde åpne rammer på det her. At vi kunne bare bruke så mye penger vi ville på de medisinerne som enkelte trengte. Men jeg skal ikke legge meg opp i forhandlinger mellom legemiddel og beslutningsforum, for det har jeg ingen kompetanse på. Men jeg tenker at vi kan, med evalueringen av beslutningsforum, så kan vi se nye ting som gjør at vi kan få til et bedre system likevel. Og mange har jo tatt frem at vi blant annet må ta ned disse gruppeinndelingene, altså få kunne behandle folk off-label, altså at man ikke blir så opptatt av hvor kreften kommer fra, og da skal du ha den type legemiddel. Vi må rett og slett se mer individuelt, og vi skal implementere persontilpasset medisin, og det må også alle helseforetakene ta inn over seg. Og det kommer til å bli krevende, det kommer til å bli ressurskrevende, og det tenker jeg vi politikere også må ta inn over oss. Og så synes jeg det er et veldig godt forslag som Tuva kommer med, at man må se hele samfunnsregnskapet når man tar disse avgjørelsene. Takk skal du ha, og takk til både Marianne og til Tuva. Og det var det vi hadde fra møtet vårt i dag om framtidens kreftbehandling. Tusen takk til alle som har bidratt, og takk til deg som har fulgt sendingen.